Morten, du står allerede med en tagg her som sier at du norgesmester I poker, men den stjerna nummer to, den så ut til å komme nærmere og nærmere en periode, men man må jo kanskje være heldig med river også? Det må man. Jeg mistet litt flyten underveis og fikk en del sånn nest best tenner som jeg ble slått all in. Og så var det vel en del, ja, jeg kan jo det... Noen få outs han har på river deg når jeg all in på en 2,2 potte og da ja, når han ikke treffer så treffer han ikke da det ikke noe mer å gjøre med det Hvor vanskelig det å motivere seg til å ta fatt på et main event og starte fra scratch igjen når man akkurat har sittet på et finalebord? Nei, det tror jeg ganske uproblematisk det vant til å, jeg ikke så vant til å sitte på finalebord og gå rett inn I main event, men å spille flere turneringer på rad det, nei da, nå Det nesten bedre å ryke på en sånn hånd som det for da du liksom ferdig med det, og gone, og så kjører vi bare på I morgen. Hvem holder du som favoritt din da? Jeg litt usikker, det ganske jevnt bord. Jeg synes det mye bra spillere, så jeg tror det ganske åpent. Gratulerer med veldig god innsats. Takk.